Marte Olsbu i Östersund, det er VM. Hva synes du om medietrykket før første øvelse? Nei, det er jo det er bra trykk. Bra at det er mange som bryr seg om VM, og ja, vi viser at det er populært, så det er kult. Har du vært så mye oppmerksomhet rundt din person før? Nei, det tror jeg ikke. Det er første gangen min liste har vært full, så det er stas. Du, hvordan vurderer du dine individuelle gullsjanser nå i VM? Du er jo nummer tre i verdenscupen sammenlagt. Ja, altså, nå, selvfølgelig har jeg hatt en kjempegod sesong, og det er veldig stas, og så er det jo sånn at jeg har ikke noen individuell medalje fra VM før, så, men selvfølgelig målet er en medalje i VM, og så vet jeg jo det at da skal mye klaffe, og det er skyting, og mye kan skje, og ja, men jeg skal holde på med mitt beste, og så får jeg se hva det holder til etterpå, men lett blir det ikke. Kjenner du på et gullpress? Jeg kjenner ikke på noe gullpress, absolutt ikke, men selvfølgelig medalje hadde vært. Jeg kjenner at det er mange som kanskje skulle ønske at jeg kunne være med å kjempe om det, men at man skal nå helt toppen, det er vel, da skal veldig mye klaffe, så jeg har ikke helt det gullmålet, men medalje, det har vært som mål. Men er det så tøff i trynet at du tør å si at hvis ikke du får medalje individuelt, så er du skuffet? Det spørs helt an på, det vil være prestasjonen, så jeg håper jo selvfølgelig at jeg skal være på mitt beste i VM, og hvis det er tre stykk som er bedre enn meg akkurat den dagen, så er det liksom det må man tåle, så hardt har det blitt konkurransemessig, så jeg får vel heller ta konkurranse for konkurranse og tenke på meg selv, og så skal jeg gjøre mitt aller beste, så håper jeg selvfølgelig at den skal holde til medalje til slutt. Mix-stafett i morgen, jeg har ikke fått rekkefølge på laget, men går du først eller andre? Det vet jeg ikke om jeg har blitt offentliggjort enda. Så det får vi, det får dere vente i spenning å se. Tiril sier at dere har et lite håp om gullet. Ja, vi er jo medaljekandidater, det er vi. Og selvfølgelig, det som er gøy med mixstafett er at det er utrolig mange nasjoner som er med i den kampen. Det er veldig mange som har to sterke jenter og to sterke gutter, så skal vi kjempe om gullet, så må alle gjøre en kjempeetappe og være på sitt aller beste. Og det har jeg jo troet på at vi kan levere, men jobben må gjøres, så det får vi prøve å gjøre så gode forberedelser som vi kan. Det er et langt VM, det er syv distanser. Kan du gå alt? Man kan gå alt, det tror jeg man kan, men om jeg kan gå alt, det vet jeg ikke enda. Det er jo selvfølgelig veldig fristende, men det blir jo et laguttak for hver distanse, og tipper trenerne har sitt de ville si, og det viktigste er jo at når man først stiller opp, så er man maksimalt forberedt, så går ikke an å være halvveis forberedt og stille opp mange, da det er bedre å stille opp på litt færre og være 100%, så jeg tenker vi får se litt an underveis, men jeg har lyst til å gå så mye som mulig. Men kan det være du må offre en for å oppnå mest mulig? Det kan være. Det er tøft. Altså, nå blir det jo tre renn denne helgen her, og neste uke så blir det jo, hvis man skal gå alt, nesten renn andre hver dag. Og det er beintøft å gå renn andre hver dag en hel uke, så ja, jeg har ikke tenkt så mye på det enda, eller jeg har jo tenkt litt på det, men jeg tenkte at nå får jeg ta denne helgen først, og så ser jeg litt hvordan det går, og så får vi ta en vurdering på mandag. Og så har Team Olsbu meldt sin ankomst med en svær gjeng. Hva tenker du om den støtten du får hjemmefra? Nei, det er kjempestas. Det er kult, synes jeg, at de kommer, og jeg har laget egen sang til VM, og ja, det... Kan du synge den? Nei, jeg kan ikke synge den. Den blir vel, den kommer ut i morgen, tror jeg, så jeg vet ikke helt sangen den der. Så nei, det er kult at de er så mange som kommer og heier på og setter jeg veldig pris på. Og så er det et lite poeng her, for ringen er sluttet litt, for du debuterte i verdenscupen her i Östersund. Ja, det har vi ikke tenkt på, men det er sant. Hva er ditt forhold til byen her, og arenaen og løype sånn sett? Nei, det er en løype, det er en tøff løype, og det er en løype det kommer til å skille mye i, tipper jeg, hvem som er i god form og hvem som ikke er helt i slaget. Og så er det jo veldig utfordrende på skytebanen her med at det kan komme en del vind, så det er en tøff arena. Så jeg håper det taler til de norskes gullhåp da, som vi ser. Og til slutt, det medietrykket som vi ser her, nå er nummer 12 i rekka her. Hvordan har ting endret seg for deg de siste månedene etter du har vunnet i verdenscupen for første gang og sånt? Nei, det har jo endret seg litt. Du merker jo litt, kanskje mest med dere da, at medietrykket er litt større, og folk
ja, lurer på hva du har å si. Så det er vel kanskje det som har forandret seg mest, og pluss kanskje litt for meg selv også, at når man har vunnet en gang, så har man det i ryggsekken, og da vet man at man kan gjøre det en gang til. Så det er en god trygghet å ha. Hvem har du rundt deg til å håndtere det ekstra trykk, egentlig? Nei, jeg har veldig mange. Veldig mange som hjelper meg. Og først hele landslaget, selvfølgelig. Og så har jeg jo familien min, og Team Olsby, selvfølgelig, og mannen min, og... Og ja, Roger har jo hjulpet meg en del, og har jo en mentaltrener, Britt Foxell, som hjelper meg litt. Så jeg har mange å kontakte, og som skaper de trygge rammene rundt meg, og det setter jeg veldig pris på. Da ser vi mye lykke til i VM. Jo, tusen takk! Takk, takk!